4000 meter er V75-1 denne gulljackpot-runden fra Momarken med Velten Swarovski, hest nummer 10 i løpet. Hvordan setter man opp en hest som skal gå 4000 meter? Jo, men det er jo klart at man har en viss ambisjon om man har en sterk hest, og det føler jeg her. Hvordan synes du han er formmessig og alt nå utifra de siste månedene og de siste løpene? Jo, men det er jo klart at han har 3 starter på en måned med 2 seier og en tredjeplass i V75, så jeg er veldig fornøyd. Han imponerer meg gang på gang, faktisk. Strekker vi oss til å si at han aldri har vært så bra som det han er nå? Ja, det synes jeg med trykket vi kan si. Han gikk 12 full vei i enden og tredje spor siste gang, så det er jeg veldig fornøyd med. Hvordan ser du på løpet da? Hva tror du er viktig for din hest sin del? Det er jo klart at jeg håper det blir kjørt jevnt. Men det er jo litt vanskelig løp å kjøre og hvordan de blir og sånt, men jeg vet i hvert fall hesten min er i form, og han kommer godt forberedt, så får vi nå se hvordan det står til. Hvordan ser det ut med utstyr og balanse denne gangen her? Ja, det er vel det eneste. De siste par ganger har han gått barefot rundt om, og jeg tror han ble litt rolig til slutt og var sårbent efterpå, så vi må kjøre med sko til lørdagen. Så det er vel det eneste lille minus, kanskje. Men alt i alt så har du en hest med vanvittig form som på ingen måte skal glemmes. Ja, han har stålform, så han gikk de siste intervallene i mandag, så var ordentlig fin, så vi kommer klar. Tusen takk.